Målet er at gjenbruk og redesign skal bidra til en mer miljøvennlig fremtid for klesbransjen. Og reporter Hina Jalil, du følger denne prisutdelingen. Ja, og akkurat nå starter prisutdelingen som skal hylle miljøvennlige initiativer innen klær og mote. Klesindustrien er en av verdens mest forurensede industrier, og derfor har den norske gjenbruksappen Tice lansert egen prisutdeling. Og en av finalistene, Emma Ellingsen, hvilken kategori er du nominert i? Årets Snapchatter. Og hvor lenge har du vært en Tice-er? Hæ? Hvor lenge har du vært en Tice-er? Jeg vil si... Altså, sånn tre år hvertfall. Tre år hvertfall, ja. Og hva synes du om at en slik prisutdeling blir arrangert som hyller gjenbruk? Jeg synes det er kjempebra. Det er veldig viktig å vise at på en måte gjenbruk er bra. Og, altså, jeg står veldig innenfor på en måte gjenbruk. Jeg er veldig glad i å kjøpe brukt. Så, nei, jeg synes det er superviktig. Og klesindustrien er jo en miljøversting. Hvordan tenker du at prisutdelingen i dag kan gjøre noe med det problemet? Jeg vet ikke, jeg tror det er viktig bare for folk å se at det å kjøpe brukt er like kult som å kjøpe helt nytt. Rett og slett, altså sånn, jeg liker bedre mine brukte klær enn det jeg gjør de som er på en måte helt nye, kvalitetsmessig alt. Og hvilke forventninger har du til kvelden? Jeg gleder meg veldig. Det er gøy å se kjente folk og folk jeg kjenner og bare sosialisere meg. Og jeg håper jo noen jeg kjenner tar hjem en god pris. Tusen takk, Emma Ellingsen, og lykke til. Og det skal kåres vinner i hele 10 kategorier i kveld.